Parat forsvar i høring om langtidsplan. Reallønnsvekst er viktigst for Parat, og mandag starter lønnsoppgjøret i staten. Dette er en nyhetsoppdatering fra Parat 24, fredag 19. april. Torsdag deltok nestleder i Parat forsvar Eivind Olsen i høring på Stortinget for å gi Parat forsvars innspill til langtidsplanen som nå skal innføres for Forsvaret. Olsen sier Parat forsvar er fornøyd med langtidsplanen, og at forbundet skal bidra til styrking av Forsvaret gjennom rett bruk av personell. Skal vi klare å styrke Forsvaret i tråd med langtidsplanen, mener vi at det er på tide at vi bruker sivilt personell der vi kan, og at militært ansatte prioriteres i stillinger der det kreves militær kompetanse. I de senere år har for mange sivile stillinger blitt konvertert til militære stillinger. Med økte kostnader i samfunnet er det flere som er bekymret for at en kraftig økning i lønn kan bidra til å holde priser og renten høy. Leder i Parat, Unn-Kristin Olsen, sier likevel det viktigste i oppgjøret er å sikre medlemmene reallønnsvekst, og at de skal få sin del av verdiskapningen i Norge. Vi er en ansvarlig part, så vi ønsker jo ikke å bidra til at lønnsoppgjørene bidrar for eksempel til høyere priser eller økt rente eller større arbeidsledighet. Vi tar også med de parametrene. Men samtidig så er det ingen tvil om at vårt øverste mål er at også våre medlemmer skal ha sin andel av den verdiskapningen som skjer i samfunnet. Du kan se Paratlederen i samtale med YS sjefsøkonom om oppgjøret på Parats Facebook. Denne uken startet lønnsoppgjørene i kommunene. Mandag er det forhandlingsstart for lønnsoppgjøret i staten. Samtidig starter lønnsoppgjøret i Oslo kommune. Fristen for forhandlingene er satt natt til 1. mai. Parat 24 følger oppgjørene, og du kan lese mer på parat24.com.